Nei, gikk jeg døra og klar for å liksom komme av gårde, så kom jeg på en ting. I helgen er det noe som heter Vikersund Motorfest. De skulle egentlig ha den der da. Jeg har glemt å levere, så jeg legger den nøkkelen ut et sted. Hvis de begynner å mase, så kan de komme og hente den. Ja, dette er ting jeg ikke har tid til egentlig. Den bilen her hadde jo ikke tak på seg nå. Begynner det faktisk å bli litt dårlig tid likevel. Gigs jeg vil skape på helgen er Rakettnatt i Tromsø, Feelings i Bergen. Rakettnatt er utsolgt, så det blir jævlig sykt. Så det gjelder å prøve å komme seg til Gardermoen, jeg vet det er litt sånn. Det ble ikke så mye søvn i natt da, så jeg prøvde å få meg en høydebrunn her nå. Sov en time på hotellet. Strålende sol i dag. Brøh! Det her holder massevis, ass. Det er ganske greit tempo. Jeg tror folk er klare for en fest i Tromsø. Nå er det en pils. Klokka 8 er middag, og så stikker vi bort på venue og fyrer noen låter. Jeg fant ut en syk ting når vi reiste dit. Vi spiller tydeligvis på et afterparty her, som er sånn fra klokka 1 til 2:30. Og så blir vi hentet for å kjøre til flyplassen klokka 5:30. Nå får vi sove. Det er litt dritt, men jeg får bare prøve å klokke inn et par timer på hotell i morgen i Bergen. Er det Tromsø? Hei Tromsø, klokka er en knas. Vi er nødt til å spille vår siste låt på kvelden. Og det er selvfølgelig vanskelig. Så her før vi går på, så går vi alltid opp her, sniker sånn at ikke folk skal se oss. Og så tester vi gjennom låter for å se at alt funker. I tilfelle det er noe dårlig minnepenner eller noe. Men her ser alt bra ut, så vi er klare for show. Starter om en halvtime, så det blir bra. Nå har jeg bodd i dette huset her i 6 år. Jeg har funnet ut at det er på tide å flytte. Jeg bor litt for langt unna alle venner mine som bor i Drammen sentrum. Så jeg har tenkt å selge huset, og derfor preparerte litt for salg i det siste. Ja, i morgen så skal jeg egentlig få en fotograf hit for å ta bilder av huset. Derfor skal jeg bruke dagen i dag på å rydde inn og liksom gjøre alt klart, altså det er klart for bilder. Men som du kan se på hendene mine, så har jeg drivet med andre ting i dag. Fordi vi dro på Bauhaus og kjøpte gitter til den nye spoileren på Porsche. Jeg har brukt dagen på det, så nå begynner jeg å få litt dårlig tid med å fikse huset. Det er jo ganske mye å ta tak i her, men jeg har startet for en stund siden å fikse ting, så jeg har faktisk kjørt vekk jævlig mye dritt. Og i dag så fikk jeg malt over noen steder hvor det ikke var så pent, men jeg har fortsatt litt sånn der utemøbler og sånn som ryddes opp i, og inne så er det ganske mye dritt som må jo stues inn i boder og sånn da, så ikke det syns på visningsbilder. Plenen er blitt tatt i dag. Jeg har en gartnerkompis som hjelper meg å holde plenen i orden her, og ja. Den ser jævlig smooth ut nå, ass. Dette har jeg fått i gitteret. Jeg kan vise litt klipp fra når vi satte det inn. Jeg var nødt til å feste det med Tinders forløpig. Det er ikke helt sånn jeg vil enda. Men det er jo det, jeg må bare fikse det en gang. Yes, da har jeg holdt på siden 80 dag tidlig med å fikse rundt ute på huset her, fordi fotografen kommer snart. Jeg var oppe til klokka 3:30 i natt og rydda inne. Til min mening så begynner det å se greit ut, i hvert fall for bilder. Jeg har også drivet å vaske av vinduer i dag. Jeg har nesten 90 vinduer. Så jeg har ikke tenkt å ta alle selv. Jeg tok bare de som er i solretninga når han skal ta bilder, så at det ikke blir så jævlig strøkt. Så nå er fotografen her om halvtime kanskje.
Så jeg håper han er en magiker som klarer å få det til å se bra ut her. Jeg har blandet meninger blant vennene mine om det huset jeg kommer til å bli solgt. Jeg har ikke helt troa selv, men får se. Det må være noen som er interessert i å betale mye og bo i Mjøndalen. Litt plenørd da. Da var det en fyr som sendte meg en melding i går, så han selger en golfbane sin gressklipper. Det er ett level overalt som selges til privatpersoner. Så jeg heier meg rundt, så snart skal jeg dra til Bergen og hente den gressklipperen. Eller jeg synes det er litt synd å selge her, for at, da får ikke jeg får ikke pleie den plena lenger. Kanskje jeg skal gjøre gartner deal med nye her. Nå har fotografen kommet og gått i gang med å ta bilder. Vi har ikke vært så heldige med været som jeg håpet, men det er noe blå himmel her. Så jeg håper bare sola glir inn i den blå himmelen, så vi får noe ordentlig syke shots her, for nå er det litt for skiftende. Så det var helgens turné. Tromsø og Bergen er vi ferdig med. Neste helg tror jeg det er Grenseløsfestivalen i Kirkenes. Men jeg har tenkt å bruke ukedagen imellom på å gjøre klart for visninger, fordi selv om jeg gjorde det ganske greit her nå for bildetagning, så er det noe helt annet med visninger. Da må liksom alle overflate være reine, og det er mye å gjøre da. Så jeg tror jeg skal fortsette med denne uka her, og så håper jeg kunne lage video helst en gang i uka. Jeg vet ikke om jeg skal få til det, men jeg gjør i hvert fall nok ting da, til at en gang i uka burde gå an. Så du vet hva med å gjøre. Jeg har egentlig aldri bedt noen å gjøre det her før, men subscribe til kanalen og like videoen hvis du synes det er fett.